Nei. Nå er det nok gitarspilling på deg. Ok, er du klar for andre del? Ok, første sangen er Fantorangen. Der er det fire akkorder. Den første er en C. En G. En F. Eller så kan du ta den her, det er også en F. Og en AM. Og sangen går sånn her. Vil du være vennen min, så kom og gi meg ånden din. Tralala, tralalei. Vil du være vennen min, så kom. Ok, neste sang er Lille kattepus, og det er to akkorder. Det er en C, en G, og sangen går sånn her. Lille kattepus, hvor har du vært? Jeg har vært hos mammaen min. Lille kattepus, hva gjorde du der? Jeg stjal meg fra mammaen min. Lille kattepus, hva fikk du da? Jeg fikk ris på halen. Lille kattepus, hva sa du da? Mjau, mjau, halen. Ok, neste sang er Ro, ro til fiskeskjær. Der er det tre akkorder. Det er en C, en F og en G. Og sangen går sånn her. Ro, ro til fiskeskjær, mange fisker får vi der. En til far og en til mor, en til søsken og en til bror. Og to til den som fisken dro, og det var lille mor din. Ok, neste sang er Rock'n'roll fiskeball. Men da må vi opp i 7. fløtt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og her skal vi dekke hele med lillefingeren. Og den fingeren på den siste på 5. fløtt. Så du dekker hele 5. og 7. fløtt. Skal ingenting i midten her. Det er den første. Neste er ett takk ned med alt sammen her. Sånn. Og så skal vi to hakk bort hit. En, to. Det er de tre som brukes. Og sangen går sånn her. Rock'n'roll, fiskeboll, kjøttkaker og fårikål. Ertesuppe, kaviar. Kokken spiller på gitar. Potetene de koker, barna de roper. Ok, neste sang er Har du hørt historien om de tre små fisk? Da skal vi spille. Du skal legge fingrene over her på 7. fret. Også den fingeren her over resten. Det blir den øverste på 5. fret der. Så du dekker hele. Også, det er den første du skal spille. Også neste du skal spille, skal du bare ta ett hakk ned. Sånn. Det blir alt utenom den øverste der. Og så skal det skli to bort. Der. Det er de tre du skal spille.
Og sangen går sånn her. Har du hørt historien om de tre små fisk som blendte sine dager i en fiskerhanners disk? Og de svømte, og de svømte, og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Bom, bom, derli, derli, bom, bom, su. Bom, bom, derli, derli, bom, bom, su. Bom, bom, derli, derli, bom, bom, su. For deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Ok, neste sang er Alle skillebukkene. Og det er tre akkorder. Det er en C, F, G. Det som er morsomt med denne sangen her, det er at du kan bruke navnene til unga du spiller den for. Men i dette her så kommer jeg til å bruke bamse. Og kan høre hvordan sangen blir. Alle skillebukkene på haugen sprang, spurte om bamse var hjemme. Mammaen til bamse svarte enten ja eller nei. Og da er det ungen som skal svare. For eksempel ja. Og da avslutter du. Og alle skillebukkene de ble så glad. Men hvis ungen hadde svart nei, så hadde det blitt og alle skillebukkene de ble så lei. En gang til. Og alle skillebukkene på haugen sprang, spurte om bamse var hjemme. Mammaen til bamse svarte ja. Og alle skillebukkene